Her har vi fått en annen titel, Tarmens mikrober bestemmer. La meg si, mye mer enn folk har trodd frem til de aller siste år. Det er kroppens største organ. Cellevevene, eller vevene som omgir tarmen, de har 70% kanskje, eller til og med mer, av immuncellene i kroppen. Og innholdet i tarmen har flere celler og langt flere gener enn resten av kroppen. Innholdet i tarmen er jo et balansert økosystem. Ekstremt komplekst. Det som er i immunologisk forstand nærmest et paradoks, det er at immunsystemet som ligger omkring ikke reagerer på det, men det har tolerert det. Det er et resultat av en lang evolusjon. Denne diversiteten og denne stabiliteten som et normalt økosystem i tarmen har, den kan bli ødelagt av forskjellige faktorer som kommer tilbake til. Tap av diversitet utløser forskjellige typer sykdommer, inflammasjoner. Ved høy diversitet er dette økosystemet helt nødvendig for at vår organisme skal fungere skikkelig, for vår ernæring, infeksjonsforsvar, immunologisk priming for å unngå at immunsystemet senere i livet utvikler seg, altså foretar immunologiske feilreaksjoner. Og ubalanse, tap av diversitet, det fører til infeksjoner som er kommet tilbake med, fedme, mentale forstyrrelser og astmaallergi, det jeg kaller immunologiske feilreaksjoner. Jeg synes det er godt å ha som et sånt bilde på dette her, en tropisk urskog som er et diverst økosystem. Kompleksiteten er nok liten sammenlignet med det som foregår, det som er i mikrobene i tarmen. Men likevel, dersom dette systemet ødelegges, så har ikke disse karrene her noe sjanse lenger. Og det kommer til flere som benytter sjansen de får bedre vekstvilkår. Det er viktig å minne om at bakteriene var her først. Det fikk vi jo vite kanskje et par milliarder år før vi. Så tarmen vi har, den har måttet tilpasse seg mikrobene. Det er ikke slik at vi er vår måte å tenke på at vi står i sentrum. Det er mikrobene som står i sentrum, og så har vi tilpasset oss dem. Og dette immunsystemet som ligger omkring tarmen, og tarmmikrobiota som vi kaller det, det er en symbiose som har utviklet seg over svært, svært lang tid. Dette er fødselsgaven i dette tilfellet en kalv. Den får både bakterier fra fødselsgangene og fra feces i samme slengen. Og det samme skjer med oss. Vi blir penslet av bakterier fra mor i fødselsøyeblikket. Og disse lever vi med utover. Det behøver ikke være slik at de må være på land for å ha dette her. Selv valer som lever i har jo, får jo sikre seg fesesmikrobiota fra mor. I introduksjonen så ble det ikke nevnt at jeg har en bakgrunn som gartner og sauebonde. Og det har vært veldig nyttig for meg, og jeg skal etter hvert komme tilbake til hvorfor det har vært nyttig. Men som gartner, og alle gartners erfaring, den er at skal du virkelig ha god jord, så må diversiteten av mikrober der være så høy som mulig. Det vet gartnere, og de gjør alt de kan for å kultivere jorda sånn. Hvis vi har studert på dette her og sett hvordan mikrobefloraen i rhizosfæren omkring en planterot, og hva som foregår i interaksjonen mellom tarmepitelene og mikrobene, så er det så slående likt at
om en ikke visste at det stod Journal of Plant Physiology, eller hva det var for noe, Plant Journal, så skulle en tro at en leste om tarmmikrobiota. Her har vi tatt frem en komponent som produseres av i et stabilt økosystem. Da vi studerte organisk kemi i gamle dager, så visste vi at når vi kom til indol, så fikk vi vite at det er lukten av god, ordentlig feses. Men det som er interessant, hvis vi ser på denne signalsubstansen som er med i det som vi på moderne kalles quorum sensing, en av de komponentene som er med å regulere økosystemet og interaksjonen med verten, så vil indol som sådan hos planter stimulere planterøttene til å lage nye rothår. I tarmen gjør det noe lignende, men der bidrar indolet til å stenge eller til å opprettholde tight junctions, så det kan brukes til å reparere lekk tarm. Sånn at økologien på dette området her er veldig, veldig, det er slående likt, og det betyr at interaksjonen mellom bakterien og de eukaryote cellene, det er noe som utvikler seg over veldig, veldig lang tid, og mange fellesnevnere her. Ser en på tryptofanmetabolismen, serotonin, melatoninmetabolismen, så er det bare noen sånne små eiendommelige avvik mellom planter og dyr. Men la meg gå nå til forstyrrelser i tarmmikrobiota. Det fører til sykdom, det vet en etter hvert mye om. Og etter hvert har vi, det har vi andre enn meg som har kalt det et paradigmeskifte. Fordi at mange av disse her, også livsstilssykdommer vi har, antibiotika-assosierte diarréer, helsefarlig fedme, immunologiske feilreaksjoner, nevrologiske forstyrrelser og atferdsforstyrrelser, de kan og blir etter hvert i økende grad koblet til forstyrrelser i tarmmikrobiota. Når økosystemet her bryter sammen, så får en andre plager. Denne bakterien, the nightmare bacterium, kalt av amerikanerne fordi han er kilde til sånne her sykehusinfeksjoner, Clostridium difficile, strikt anaerob bakterie, det er en normal bakterie i tarmflora hos friske mennesker. Men den slår til når tarmmikrobiota blir forstyrret, ødelagt, for eksempel antibiotikabruk. Da er en i den situasjonen at en bruker mer antibiotika for å bekjempe en lidelse som er forårsaket av antibiotika. Så her må noe gjøres, og her ligger også bakgrunnen for å betegne denne her som en the nightmare bakterie. Hva gjør en så? Jo, det som i de senere år særlig har kommet i fokus, det er det som i The New Yorker i fjor ble kalt the most repellent miracle cure. Det vil si å transplantere feces fra friske mennesker over på de som er syke. Og det er riktig, det er en miracle cure. Jeg har tatt ett eksempel fra en kollega i Kanada. Dette er et forsøk hvor han transplanterte feces fra friske donorer over til folk som hadde Clostridium difficile infeksjon. Og det forsøket måtte avbrytes av etiske grunner, fordi at den gjeldende beste medisinske praksis kom så dårlig ut i forhold til fesestransplantasjon. Forskjellen var så stor at de måtte avbryte. Her har de operert med en cure rate på mer enn 90%, og det er det en får i sånne tilfeller. Det er noe med vår moderne liv som gjør at vi kanskje distanserer oss fra naturen. Når det kommer et oppslag som «Why does my rabbit eat his poop?», så kommer det opp som en nyhet. Men vi som er født og oppvokst på en gård, sa jo og visste at dette var jo veldig viktig. Det var jo nødvendig. Det er jo en del av naturen. Vi gjorde alt vi kunne for å få det der til. Men det er litt at vi har beveget oss litt langt unna. Vi transplanterte jo ikke på så sofistikert vis som dette her. Men hadde vi
hadde vi kalver om våren som hadde hagasyke, som vi sa. De åt for mye og fikk gal fermentering i tarmen. Så var det jo det som var praksis, det var jo å hente tarmmikrobiota, altså vomflora, fra en god gammel voksen ku og føre det inn i kalven. Det har vært praktisert i alle dager, men det har... Og det har det jo også vært i Kina, så dette her er jo gammelt nytt. Fesustransplantasjon ble jo gjennomført i Kina, i hvert fall dette bildet her er fra det 4. århundre. Beduinene, de sverget til kamelskit, og engelske soldater, de hevdet at kamelskit var det som hjalp dersom de virkelig fikk en ordentlig magasjøen, og de var på hertokter i Nord-Afrika. Men det er slik at det er ting som har gått i glemmeboken. Hvis en går på et apotek, nei, sånn et museum i Genève, apotekmuseum, så finner en interessant bok, Heilsame drekkapoteket, altså et dritt skitapotek. Die nämlich mit Kot und Urin fast alle, ja auch die schwerste, giftigste Krankheiten und besauberste Schaden og så videre, kan du helbrede med det her. Og her er oppskriftsboken med mange anekdoter, en fantastisk bok. Det viste seg at en av de opprinnelige utgavene til har gjort mye for å få fatt i den. Den ble kjøpt av en eller annen på et sånt antikvariat her i Oslo, men vi har ikke klart å oppspore vedkommende, så er det her som gir et ord. Her har vi forskriften, den er fra 1734, denne drekkapotek, og mye av det som beskrives der er jo faktisk sånn som det praktiseres i dag. Nå, i denne sammenheng er det vel vanskelig å snakke om pionerer, men vi har to pionerer som jeg har lyst til å peke på. Det ene er Tore Midtvedt på Karolinska, mikrobiolog, og professor Arnold Berstad nå bort på Lovisenberg. Arnold Berstad var en av de første, kanskje den første i Norge som praktiserte fekaltransplantasjon til en livstruende syk person på Haukeland sykehus midt på 90-tallet. Han hentet feses fra en som var frisk og grei, og vedkommende person som var syk, etter fesustransplantasjonen ble frisk. Det som da skjedde var at professor Tore Midtvedt, han fikk en prøve av denne fesusen, tok den med til Karolinska instituttet, en del ble lagt i den biobanken der, resten dyrket han opp. Og han har klart det som alle mikrobiologer nærmest er enige om, at det går ikke an å dyrke et komplett økosystem i balanse. Fordi at en av disse vil alltid vokse litt fortere, og med tiden så vil den være, du vil få en igjen. Det er som en krabbetegn, det er det. Men sånn er det ikke. De har laget et økosystem som de har holdt gående i kultur i 20 år, uten at diversiteten har forandret seg. Og den er overført. Her snakker vi om rutiner av betydning. For her, dette økosystemet er overført hver uke, hver fredag i 20 år. Så de har levd der hele tiden. Når en i stedet for å bruke feses, fersk feses, kan bruke et mikrobielt økosystem, så får en faktisk like gode, om mulig enda bedre resultater. Men dette økosystemet er testet og funnet safe. Det er nå gjennom kliniske studier i Sverige, 95% effektivitet. Det var en eneste non-responder, og det var en dame på 79 år med alskens andre plager. Det som jeg synes var positivt med at hun ikke ble bedre, var at et menneske som var så syk at hun nærmest var å beregne som lik døden nær. Hun følte seg i hvert fall mye bedre etter å få 10-11 bakterier
infusert direkte i det upper duodenum. Sånn at å transplantere et helt økosystem fremkaller ikke slike inflammasjonsreaksjoner som om du tar hver enkelt av mikrobene. Og vankomosin virker i dette tilfellet ikke så verst. Vi har fått tillatelse til å bruke dette som førstelinjet forsøk i Norge i et klinisk studie med mennesker ledet fra Rikshospitalet. Det viser seg at transplantasjon av dette mikrobielle økosystemet, dyrket sånn, det virker også mot andre lidelser, irritabel tarmsyndrom og så videre. Ulcerativ kolitt, Crohns sykdom, irritabelt, og dette er jo sykdommer som det er vanskelig å diagnostisere. Hva er det for noe? Hva er dette her? Hva er det skiller det? Det som er felles for det, det er at det er inflammasjonsreaksjoner. Og de felles for det er at de alle er et resultat av tapt diversitet. Og hva kan ha forårsaket tapt diversitet? Antibiotika er jo en selvsagt det, for den tar livet av mikrober, også av både kjær og både venn og fiende. Og endrer nødvendigvis på tarmmikrobiota. Vårt hygieniske liv har også kanskje bidratt en del. Vi utsettes jo ikke på samme måten som før av et diverst mikrobielt økosystem som du nevnte fra jord, for eksempel. Og miljøgifter, jeg kan gjerne komme tilbake og holde på, jeg synes noen bør gå i litteraturen og se hva som har vært gjort med glyfosat og Roundup. Det er en interessant sak, for det er det er verdens mest benyttede plantevernmiddel. Det er ikke giftig for mennesker direkte, fordi mennesker mangler biosynteseveien for produksjon av aromatiske aminosyrer, som tryptofan for eksempel. Så det slår ikke ut på mennesker med en gang. Derimot er det en god del av floraen, i hvert fall to av fylaene i tarmen, som har shikiminsyrebiosyntesen. Og de er veldig nødvendige for oss for at vi skal kunne få et tilførsel av tryptofan fra vår mikroflora. Den blir slått opp ut av glyfosat. Det som er spesielt, og jeg kunne gjerne holdt en foredrag om det, det er jo at det fører til forstyrrelse av tarmmikrobiota. En har tillatelse til å bruke dette også før høsting av korn. Men la det ligge. De som er interessert i referanser kan få det med. Og så har du Western Diet. Western Diet, altså det kostholdet vi blir anbefalt, bidrar til sitt. Vi kan ta et eksempel her på en ekstrem dysbiose. Det er jo av Crohns sykdom. Der har han sett at en strikt anaerobakterium, navnet står her, den er helt utradert hos disse. Så en kan godt si at det er en mangelsykdom. Og derfor er det mange som er opptatt av å tilføre den mikroben igjen for å rette på det. Men det er bare det at det er ikke så enkelt, fordi at du må tilføre hele økosystemet. Den der den dør med det samme hvis du tilfører den alene. Den lever bare ved at den lever i et økosystem. Dette har jo skapt problemer for en del som forestilte seg dette som den nye vidundermedisinen, farmasøytisk produkt. Probiotikum, kanskje, mot Crohns sykdom. Jeg hopper videre til fedmeepidemien. Det er en global epidemi, og en diskuterer om det er mye fett eller lite fett, og så videre, og så videre. Jeg skal ikke nå bruke tiden på det, men det som en vet er at de som blir overvektige, der får du en oppblomstring, og det blir en dominans av bakterioidi
Detes. Vi fikk de fire fylene presentert tidligere i dag, mens Firmicutes går tilbake. Det som er interessant, det er gjort forsøk med landsnegl. Og landsneglen som går i sitt naturlige miljø, har også de samme fire fyler som vi har. Og hvis den ser på en 16-genanalyse på den, så burde du jo sitte lenger og studere det der for å se at vi snakker om en landsnegl og ikke tarmmikrobiota for en frisk. Men når de har gitt denne her landsneglen en diet som i sammensetning ligner veldig mye på en sukkerrik western diet, så får den også en forandring i mikrofloraen som tilsvarer folk som er overvektige i vårt samfunn. Tarmmikrobiota styrer vektøkningen. Ok, la oss gjøre et forsøk. Starter med bakteriefri mus, som Tore Midtvedt begynte med på Karolinska på 60-tallet. Tar og planter inn mikrober for en som er overvektig og en som er mager. Så ser en at selv om de går på samme diet, så blir den ene musa altså, blir feit, og den andre er mager. Så med andre ord, dieten er kanskje underordnet her. Det er noe som ernæringsfolkene bør tenke på. Så at det mentale forstyrrelser. Kan det være noe? Ja, da går jeg tilbake til the primary seat of insanity generally is the region of the stomach and intestine. Det ble det hevdet for en del 100 år siden nå. På en konferanse på Gardermoen denne uken, så sakset jeg dette fra en av forelesningene. Gut microbes are environmental agents shaping normal brain development. For en del år siden, og nå i senere år, så er nye produkter av type probiotika, som kalles psykobiotika, kommet i skudd igjen. For det skal bedre på det ene og andre. Dette var ting fra begynnelsen av forrige århundre. Men også vi som har drevet og eksperimentert med mus, har jo aldri tenkt over dette at ja, de belgiske musene, de er litt sånn engstelige av seg, de sveitsiske, de er veldig, veldig oppussen, og denne her sitter på hodet av en katt uten å engste seg. Og så kan en måle graden av engstelse for å se hvor lenge de står oppe på et skjelvende bord før de velger å hoppe ned. Her ser vi at disse her, de sveitsiske musene, hvis de fikk bakterieflora fra de belgiske, så blir de like nervøse. De torde ikke hoppe ned, så de var ikke lenger så oppe som de var før. Det gikk ikke helt tilbake den andre veien. De belgiske ble noe mer modige etter å ha fått mikrobene fra de sveitsiske, men de ble ikke helt like. Men det er mye å gå på her. Nå har jo molekylærbiologene og rykket inn på denne arenaen her og gjort livet vanskelig for en gammel hjerne. For det går ikke en uke før en får en del nye reseptorer og nye signalstoffer og det hele blir vanskelig. Jeg tar det bare med for å fortelle at det er slik en holder på nå på det molekylærbiologiske planet. Det jeg har sagt så langt, det er at det er en kommunikasjon mellom hjernen og tarmen, og fra tarmen tilbake til hjernen. Jeg er ikke den som benekter at stress sånn påvirker hva som skjer i tarmen, men det har vært for mye neglisjert at det som skjer i tarmen har kanskje en større betydning for det som skjer i hjernen enn det vi har snakket om tidligere. Så det ligger mye igjen. Jeg så på fjernsyn for 14 dager siden diskusjon om utmattelsessyndrom hadde noe med her å gjøre, eller om det med tarmen å gjøre, eller med genene i kroppen å gjøre. Jeg kunne ikke si at noen av dem hadde rett. De som måtte være interessert i å lese mer om det, se litt om hva som rør seg. Denne kom denne uken. Den er et oppsummering fra et seminar om neuroscience.
Og vi ser jo nå at den har vært vist før. Oppmerksomheten på dette er stor. Dette er jo skrekkscenariet for den moderne mor. Og jeg skjønner henne hvis hun må leve i et samfunn med EU-regler om hvor steril sand i sandkassen skal være, der finner hun i beste fall hundeskitt. Men deilig er jorden. Og hvis evolusjonen hadde, hvis dette hadde vært en egenskap som var skadelig for oss, så hadde jo evolusjonen fjernet den. Men den er en ubendig trang, som jeg ikke... Ja. Så det, allerede for 10-15 år siden så begynte han å si «If humans continue to ta fra immunsystemet mikrobene som de har blitt adaptert til, så må vi finne måter å erstatte det». Det ble det sagt. Som bonde og sauebonde og grisebonde så visste jo det at hvis grisungene fikk, og smågrisene fikk diaré, så var den beste oppskriften, det var å få dem ut i den beste jorda du hadde, hagejorda du hadde. Og det hjalp. Vi hadde i hvert fall ikke råd til å kjøpe antibiotika. Og så... Vi har utviklet oss sammen med disse mikrobene. Og det er interessant å legge merke til at også innenfor farmakologien så er interessen for å lete etter løsninger ved å se hvordan mikrobioter henger sammen. Hvordan dette her styres. Ikke komme med sånne her bombekastere som skal drepe det skadegjørende. For skadegjørende blir skadegjørende fordi noe annet er brakt ut av balansen. Det konseptet virker ikke lenger, i hvert fall ikke i disse sammenhengene. Den gang, på gården der jeg kom ifra, så var vi, lærte vi å observere naturen. Det gjaldt planter og dyr. Vi så hvordan hønemora var så uhygienisk som det gikk an å bli. Sørget for at disse små kyllingene ble griset til. Og var ikke hun fornøyd med det, så fikk hun i hvert fall nok jord under fjernet, så hun drysset nedover de nyfødte. Jeg begriper ikke i den diskusjonen vi har i dag om narasin og kyllinger. Kyllinger som produseres i landbruket i dag er jo å sammenligne med bakteriefrie dyr. Og så setter du inn i et bakteriefritt system, og det er EU-regler igjen, som sier at det skal være sånn. Disse her kyllingene, de var lykkelige, og vi hadde jo stor glede av å se på hvordan de utviklet seg. Men hvorfor ikke lage tilsvarende som det vi har laget for å behandle tarmdysbiose hos mennesker? Ved å finne en økobonde et sted som har frittgående høner. Samle den hønseskiten som der er. Dyrk den opp og implanter eggene før kyllingene kommer ut, slik at de er sikre på at de også får med seg mikrobiota fra mora. Eller du kan tilføre det på en eller annen måte i det de klekkes og kommer ut. Den tankegangen der er så vanskelig å få innpass med at jeg har i hvert fall ikke klart det. For jeg klarer ikke å få gjennomslag for en økologisk måte å tenke på. Og jeg skal selv om jeg har garantert at jeg skal få bedre overlevelse med kyllinger som har fått de riktige mikrobiota i det de klekkes for egget, enn det de gjør ved å herse med narasin, som for øvrig også påvirker tarmmikrobiota. Så, mine herrer, sa han, pastør, det var ingen dame til stede. Dette er jo andre endret seg som har meg unnskyld. Det er mikrobene som vil få det siste ordet.